La meg forklare! Å nei, nå blir det møkk på dem. Jeg tenkte jeg skulle ta med plastikkbeskytt. Hei! Kom igjen nå, spør henne. Kom igjen nå. Dette kan være min eneste sjanse. Hun er så ny at hun ikke vet at jeg er en nerd ennå. Bare spør henne. Hvem er det jeg lurer? Jeg kommer bare til å stå her og se søt ut. Jenter faller aldri for det. Ja da, de sier de vil ha en gutt som får dem til å le, men til slutt faller de alle for de skumle typene som Shobu, den heldige grisen, som jeg hater dem. Hei, Shobu! Åh, det var fryktelig. Akkurat som kortene mine ble suget ut i det store mørket. Jeg har aldri vært så redd før. Suget ut i mørket? Var det bokstavlig talt? Det er masse mer der det kom fra, forresten. Buss angrip, IK! Heftig! Gjør den alltid det der? Det kommer an på hvor mye penger de har til animasjon. Han utfordrer meg til en duell. En duell? En duell? Hva slags antrekk passer på en sånn duell? Han heter Toru. Toru? Toru? Kanskje jeg titler en ansiktsbehandling før duellen? Kan jeg få den lappen tilbake? Hvorfor spør du om det? Handellisten min står på baksiden. Slapp av, det blir en kort duell, det lover jeg. Hører du ikke hva jeg sier? Spydighetene dine biter ikke på meg. Hva med en fornærmelse? Kommer an på fornærmelsen. Er det din naturlige hårfarge? Du bare aner ikke hva det er du har begitt deg inn på. Jeg tror dette er et godt kort. Hiya, IK! Hæ? Vent, musikken forandrer seg plutselig. Noe er galt her. Jeg gjetter ut fra den onde latteren din at du er en slem fyr. Du burde ikke sette folk i bås på den måten. Så da er du ikke en slemming? Selvfølgelig er jeg det. Hæ? Det burde jeg ha skjønt. Han bruker ikke t-skjorte engang. Den svarte lange jakken er skikkelig avslørende. Å, det håret bare skriker ond gærning. Dette er for drøyt, Knight. Vet det. Høres ut som plott i en Japanime-tegnefilm. Han går med svart kopp og bruker mørkets kortstokk. Jeg har hørt om denne fyren. Det må være... Vent litt! Du er Ozzy Osbourne! Når det handler om onde duellanter i lange, svarte frakker, så finnes det ingen enkle svar. Og den piggete sveisen til Kokuyo. Alvorlig talt, han kan jo stikke ut øynene til Shobu. Han burde bruke briller. Jeg håper hun slipper ham ut snart, så rekker dagens episode av Hotel Cleopatra. I dag kommer kanskje babyen til Peggy. Åh, jeg elsker den såpen. Jeg kom ikke hele denne veien for å bli slått av deg, Lindstrøm. Og jeg har bare så vidt begynt. Dette er for spennende. Er det noen her som har syrenøytraliserende? Nå har jeg deg, Lindstrøm. Kampen er over. Eller Paracet? Hva med Paracet? Hæ? Åh, nei! Åh, nei! Lang historie kort. Faren din vant kampen, og jeg har fortsatt den sløyfen. Jeg har faktisk sløyfer i alle regnbuens farger. Det er ikke mange mennesker som vet hvordan man knytter en sløyfe riktig. Men en ekte gentleman som meg selv gjør det, og rekruta kan det også. Er han ferdig? Ja, han er ferdig. Jeg skjønner poenget. Så fint. Siden faren din er borte, føler jeg at det er mitt ansvar å gi deg råd. Vet du, din far pleide å ha et veldig klokt ordtak. Skulle ønske jeg husker det. Åh, du husker en skjorte fra 25 år siden? Da må du vel klare å komme på det ordtaket. Ja, jeg kommer nok på det en gang. Men vet du hva? Det minner meg på en annen historie. Åh, noen må stoppe galskapen. I dag er jeg forberedt, og jeg er klar til å slå deg. Så hva sier du? Hva jeg sier? Jeg går glipp av klippetimen min på grunn av deg. Og det er ikke lett å få ny time hos Mr. Donny. Innse det, du tappte. Tja, det var verdt et forsøk. Jeg stikker nå. Stakkars Shobu. Kaklet du akkurat til meg? Denne kampen er kanskje ikke så enkel som Shobu tror. Det virker som han kan vinne. Han lever i raske angrep. Men Ko er massevis av mana. Ko lurer ham i en felle. Men skal jeg si det til Shobu, eller la hun finne ut av det på egen hånd? Jeg tror at jeg som hans mentor skal la han lære det på egen hånd. På den andre siden er denne slukt av mørke greia bekymringsfull. Nei, jeg famler igjen. Det er så mye Shobu må lære. Og likevel er jeg ikke sikker på om jeg skal gripe inn. Bør jeg for eksempel fortelle ham at noen av mørkekortene kan tvinge noen av Shobus kort til gravplassen? Skulle ønske det fantes en guidebok for mentorer eller noe sånt. Alt det jeg fryktet skulle skje, skjer. Kanskje Shobu ikke hadde vært i denne knipa hvis jeg hadde vært sterkere i mine samtaler med Master. Kanskje hvis jeg brukte mer tid sammen med gutten og lærte ham mer om Kajudo. Eller i hvert fall viste ham hvordan han kan bruke noen av de lyskortene. Pokker, kanskje jeg bare lurer meg. Hei, er det bare meg, eller er det kamera alt for nærme? Var det noen her som trengte en invitasjon til invitasjonsturneringen? Wow, hvor fikk du tak i den?
Jeg tenkte at du kanskje var så opptatt med å trene og bygge opp kortstokken din at du kanskje glemte å fylle ut påmeldingsskjema. Jeg ville nå ikke sagt opptatt, heller besatt. Ikke minn meg på det. Og forresten, du skylder meg 200 spenn for påmeldingsavgiften. Helt utrolig! Tenk at jeg skal være med i invitasjonsturneringen! Og husleia mi forfaller snart, så hvis du kunne løpe hjem og spørre mora di. Takk, Noit! Dette er fantastisk! Hvordan skal jeg få takket deg? Du kunne faktisk... Jeg skal ikke skuffe deg! Jeg kommer til å eie zonen! Kom igjen, dere! Men jeg har tro på ditt talent, selv om du ikke er klar over din egen styrke. Men du skylder meg likevel 200 spenn. Det er det patenterte Haku-duell-stupe. En skikkelig publikumsfavoritt. Og han står fjellstøtt. Jeg skal si deg det, Stu. Uansett hvor mange ganger jeg ser det der, blir jeg aldri trøtt av det. Helt enig med deg der, Tom. Forfengelighet, ditt navn er Haku. Er dette en duell eller VM i turn? Og hvem er de fyrene? Hva er dette, fluenes herre? De er White Soldiers, Hakuos duelleringslag. White Soldiers? Er ikke det navnet på en parfyme? De er White Shoulders, Shobu. Åh, vent. Hvordan vet du det? Oh. Kom an, Tobanyan! Eisonen! Du kan klare det! Smukkassene skal slå! Åh, oh, nei. Kom er det ikke typisk? Hvorfor er det alltid galninger som havner på første rad? Tobanyan er enda mer lik Shobu enn hva jeg hadde trodd. Hæ? Dere vet at jeg fører statistikk over alle Shobus dueller. Ja, jeg vet det. Snilt gjort av deg. En tanketvangspreget, men allikevel snilt gjort. Men dette kommer dere aldri til å tro. Dere vet det angrepet Tobanjan nettopp satt inn. Shobu har gjort det samme angrepet 12 ganger. Wow, jeg trenger litt å klippe neglene. Hvorfor sparker dere meg ut? Jeg forstår ikke hva jeg har gjort galt. Du vanæret tempelet da du tapte mot Shobu. Du lukter vondt. Du er uhøflig. Du glemmer å ta korken på tannkremen. Du kler deg rart, og vi liker ikke det tåpelige håret ditt. Den tegnefilmen med den egyptiske fyren er så dårlig. Unnskyld? Hva er det med den gamlingen og den gutten i den kjolen? Ikke spør. Det er best du kommer nå. Hvorfor kan ikke folk la meg få fred? Hva blir det neste? En mystisk skikkelse i kledd en kappe som skal skjule vedkommendes identitet? Jeg bare spøkte! Vi har en beskjed til deg fra vår master. Hvordan kan hun se under den hetten? Dette er en nøyaktig kopi av den kortstokken mister her Kuo bruker. Bruk den når du vil vinne. Hva? Er du blind? Det er ikke en kortstokk, det er et såpstykke. Og siden jeg allerede lukter friskt og godt, vil jeg bruke min egen kortstokk til å slå Shobu i finalen. Stu, nå begynner publikum å bli ganske rastløse. Ser ut som dommerne har noe å meddele. Siden ingen av finalistene har valgt å vise seg, og vi ikke har noe annet å gjøre, går vi og kjøper oss iskrem. Jeg ser ingen grunn. Hei,